Ja, den tredje storbutikken vi har laget I Rema, bygget på mange, mye av det samme lesten som vi har fra Lillestrøm og fra prosjektet vårt I Tromsø. Noe justert, noe tilpasset, den jo noe mindre kvadratmeter, og sånn sett har vi redusert noe på noen enkelte varegrupper. Ja, da velkommen til her på Lade, da, på Arena på Lade, hvor du ser det siste og det råeste vi har laget I Rema-eksemplar. Og her blir jo et lite forsøks, en stor forsøksplass på hvordan Rema skal være I fremtiden. Stor butikk, store eksponeringer, et litt større, eller ikke litt heller, ganske mye større sortiment enn et vanlig Rema-butikk. Og det blir å prøve ut da, det optimale, hvor det optimale punktet mellom effektivitet og stort sortiment. Hvor skal vi greie Og nå, hvor går det hen før vi mister muligheten for å innfri det som vi har lovt kundene, nemlig laveste prisene? Og det blir jo liksom forsøket vi skal gjøre her da. Hvor det optimale punktet hen? Og det er kunst på høyt nivå. Det en annen butikk, det ikke noe tvil om. Her det mye råere, mye større, mye mer voldsomt, og det varme enn sånn kjøpmannshjerte, altså det vel. Det som lagt I det vel at herre så optimalt I forhold til det vi vil at Rema skal se ut som I dag. Størrelsesmessig, ja, kanskje I største lag, vi kan ta noe mange sånne store butikker, det går ut, men størrelsesmessig, altså vareeksponeringen, vareutvalget og alt det ganske rått, og det vil jo folk se, det vet jeg. Nei, det jo at det såpass nære Ladegård og morselskapshovedkontoret, at og det I Trondheim, det liksom det her det startet, sånn at det litt artig å ha et sted hvor vi har et laboratorium for og et sted hvor vi kan prøve ut ting. For det står jo aldri stille, det vil jo alltid være en utvikling. Her det mye mer vare enn I de fleste Rema-butikkene. Og så det mulig at det for mye, kanskje det litt for lite til og med, så her må vi prøve ut. Men det går I grenser selvsagt hvor mye en lavprisbutikk kan ha før at vi ødelegger for det vi har lovt kundene, nemlig av de laveste prisene. Den store typen, det klart at vi hadde ikke I full fart masse store butikker, for det jo noen som har gjort før oss, og det gikk ikke så veldig bra. Så vi tar det litt med ro og ser at det funker etter hvert.
Og den ene har jo innfridt, så noglunde andre enn han innfridt over forventningene. Denne her tror jeg faktisk kommer til å innfri forventningene. Men det er jo store tall vi snakker om, det er jo 150 millioner, og det er jo mye på en Rema-butikk. Men jeg tror faktisk det går an å presse en Rema-omsetning opp mot 200 millioner. Hvis vi har riktig beliggenhet, det er nok folk, og du har det optimale sortimentet og din effektiviteten som skatter for å gi lavpris, så blir det her bra. Fersk ørretfilet. Nå har jo Rema begynt å satse på fersk fisk i skålpakk, og vi har litt sånn rett i ånd, forme og sjømat generelt, så vi har en kjempefin disk her med masse gode tilbud og ferske varer da. Så her bare å løpe og kjøpe. Lade som den plassen, det passer meg bra.